Hadde du noen tanker om oppdragelse også? Altså du, eller noen oppdagelser med norsk og fransk oppdragelse? Var det liksom noen sånn øyeåpner for deg? Ja, og der er det jo, det er vel en kjensgjerning, tror jeg mange. Hvis noen forbinder noe med fransk oppdragelse, så tror jeg de forbinder det første de tenker på er at det er strengt. Mm. Ikke sant? Det er, hvis du har ett ord i hodet ditt, så er det det, og det vil jeg jo si at ting er jo ferdig med å forandre seg litt der også. Men det er nok vesentlig strengere enn i Norge, ja. Og det er jo, det ser du på mange måter, men jeg har jo for eksempel, altså datteren min da, hun har hatt en veldig sånn, veldig søt gammel fransk nanny, som var en sånn dagmamma, som var oss etter skolen og sånn, eller etter barnehagen og forskjellig. Og så husker jeg at jeg kom dit, det var sånn 2 år, og så bare ser jeg datteren min, hun sitter, de andre sitter ved bordet, og så sitter hun bare, står inne i et hjørne, og skammer seg litt, liksom. Hva skjedde nå, liksom? Nei, hun oppførte seg ikke bra, så måtte skammekroken. Og jeg tenker sånn, det er ikke, vi er et stykke unna Norge, ikke da? Jeg vet ikke, men jeg tenker jo da at, ok, så får det bare bli sånn da. Jeg, så lenge det ikke er fysisk avstraffet av barn, der går grensa. Men sånn, om det er litt ulike måter å gjøre det på, så tenker jeg at det går bra. Men jeg har sett så mye, det er så mye rare greier i, ja, altså hvis vi er på det litt kulturelle sporet på det der da, også sånne, liksom sånn, forholdet mellom, hvis du tenker sånn, forholdet mellom, hvis du på en måte har, la oss si da, helt hypotetisk, hvis du har en ex-partner for eksempel, og så er det da vil det være nye partnere på begge sider og sånn. Ja. Og liksom, du vet at vi nordmenn, vi er ikke amerikanere, så vi skyter dem ikke liksom. Men de fleste nordmenn vil synes det er ganske sånn, det er ganske kjølig skulder der da. Men det er opptatt med mange av de franske, det er mer sånn, liksom guttene er jævlig opptatt av, liksom sånn, eller mennene, liksom sånn, skal imponere deg. Det er ikke så ofte du ser at en sånn, at en liksom for eksempel en helt hypotetisk, en ny mann til din ekspartner, det er ikke sånn der kjølig, men liksom sånn han eller en gammel ekskjæreste, han vil da prøve, eller eksmann av din nye kjæreste, han vil da prøve liksom nærmest sånn å forføre deg som kar da, og bare si sånn, vi må liksom, vi skal være venner, vi skal, jeg digger deg liksom, og det er jo, det er så mye rare sånne greier som det da. De har en helt annen liksom, jeg har jo sett mye, og jeg tror at en del sånn klisjé man har i Frankrike om sånn, utroskap er tillatt, og alt det der er litt sånn, det er litt overdrevet da. Men hva er det en saying at utroskap er tillatt i? Ja, altså den klisjéen er vel begravelsen til François Mitterrand, tidligere franske presidenten, da kona hans og hans elskerinne gjennom 50 år sitter sammen på første rad. Og det er helt greit, liksom. Ok, og det er sånn hele nasjonen vet? Ja, selvfølgelig. Det er altså mye, François Mitterrand hadde jo tillegg han hadde jo en svensk elskerinne også, så finnes det en sånn Mitterrand-barn i Sverige, tror jeg. Så de holdt jo på, det er masse sånne greier da. Men der er det jo i tillegg, der tror jeg nok at den moderne franske generasjonen har tatt litt oppgjør med det der, fordi at der har det vært så mye mørke, for en ting er det, der kan man le litt av da, liksom et sånn, hvis en elskerinne og en kone vil være venner, ok, vær venner for min del, liksom. Ingen kommer til skade av det. Men da har det vært så mye greier med Frankrike om sånn, hvordan på en måte sånn, det var en kjempeskandal der nå, beskrevet en bok av en som heter Camille Kirchner, som er datteren av den liksom store franske utenriksministeren, Bernard Kirchner, som var i tillegg sånn pionerer leger uten grenser, og han virkelig en sånn gigant da, og utenriksminister og sånn. Han skilte seg fra moren til denne Camille, og så i tillegg etter det, så fikk hun da fikk moren en ny mann. Den nye mannen var en sånn, liksom en av virkelig store franske universitetsintellektuelle, og da kommer hun det ut med den her, at sånn, han har misbrukt den og sånn som det. Og det kunne vært liksom en sånn skandal, bare fryktelig sak i seg selv. Men så kommer det frem at det som kommer frem der, er jo at sånn, i de dekadente franske 68-miljøene, og da er vi oppe på sånn som Welbeck virkelig hater da, så har det vært sånn at, da skildrer hun noe sånn, at han og hans venner, de drev å nakenbada med hennes veninner når de var sånn 13-14 og sånn. Det er ganske dark, altså. Det er mørke ting. Ja, skjønner du? Ja. Og det er bare sånn, det der da,
Så jeg tror jo at sånn, og i tillegg så har det vært mye om at, jeg husker en undersøkelse jeg fant ut, eller som jeg fant på nettet som gjorde veldig inntrykk på meg, det er en sånn skildring av, eller bare stats, kalle stats, hvor mange timer eller minutter i uken tilbrakte foreldrene med barna sine på 60-tallet og på 2000-tallet. Sånn, per land. Så ser du Norge, USA, England, Sverige og så videre. Lavt på 60-tallet, mye høyere nå. Spesielt har mannlig deltakelse gått ekstremt opp da. Mm. Så ser du Frankrike, ja, lavt på 60-tallet, litt lavere nå. Nei, er det sant? Altså, det var sånn, lavere? Ja, mens blant damer, der var det lavere, betydelig lavere. Mens blant menn, der var det gått litt opp. Så franske menn gjør litt mer for barna sine nå enn de gjorde før. Så det, så det er liksom en sånn, det er en annen greie der da. Det er at man har et distansert forhold til barnas, altså man er ikke, man er veldig sånn foreldrene til barna med stor F liksom, og det er ikke noe, det er ikke noe, man er ikke close med barna sine og bruker ikke, nei, liksom bruker sånn, ikke mye tid på det. Men jeg tenker jo, fordi i litt sånne progressive franske miljøer, så er jo ikke det som det er nå. Så der er det jo mer sånn at du faktisk, du henger med barna. Men det som jeg synes er fint da, jeg tror jo at det vi lengter tilbake til i livet vårt på en måte, er jo barndommen vår da, på en eller annen måte, ikke sant? Det gjør vi alle, sånn stort sett i hvert fall. Og jeg tenker jo at den franske sånn, familiestrukturen og oppdragestrukturen nå minner litt om Norge på 80-tallet. Den er ikke sånn som Frankrike var før. Altså det var ris på rumpa og, og liksom spansk rør og de greiene der. Men det er heller ikke sånn som Norge er nå. Det er litt som det var da jeg vokste opp, kanskje da du vokste opp også. Mm. Og det er jo noe jeg gleder meg veldig over da. Jeg synes det er deilig at ja, kanskje det er sånn, at det, er liksom, det minner meg litt om min egen barna, sånn, voksne gjør sin ting, barna gjør sin ting, greit nok. Det, resonerer veldig med min egen barndom, at jeg hadde veldig lite med mamma og pappa å gjøre, jeg drev med mine ting, ja. Ja, og, sånn var det så, før. På 80-tallet var veldig sånn, følte jeg at ja, foreldre lekte ikke med barna sine. Og det var ikke sånn de sto over dem. Jeg er ekstremt involvert i mine barn sin fritid. Og, men jeg synes jo det å leke med barn er hyggelig og sånn, men altså, det er klart at det kan gå for langt hvis det blir sånn at liksom, hver krusedull som en fireåring tegner liksom, han sier, åh, dette er genialt. Og, altså, noen ganger så er det bare bra å la barna liksom holde på med sin ting. Det er jo det ja, barn vil, ikke sant? Ja. Så nei, så det er, det er noen ting der. Mm. Interessant balanse. Nei, jeg merket at jeg var ekstremt selvdreven på leking og finne på fantasiting da jeg var liten, fordi foreldrene mine var ikke noe sånn lekt med meg, men jeg tror liksom, er man rake motsetningene til foreldre, nesten uansett hva det skal være, for eksempel oppvekst, så er jeg ekstremt prioriterende overfor mine døtre, da. Jeg har to jenter, og liksom, på en måte, de prioriterer, altså, alt jeg gjør i livet mitt, prioritere etterpå om det er opp- eller nedsidig for dem. Da. Det er nesten på det sykelig. Da. Jo, men jeg tror det er bra, altså. Bare så det jeg har sagt. For igjen, når jeg er i Frankrike, da støtter jeg den norske modellen. Men når jeg er i Norge, så ser jeg litt sånn, det er jo litt deilig å ha veloppdragende barn nå, som sitter og liksom oppfører seg bra og gjør alt det der. Jeg synes det er et eller annet spesielt med når nannyen din eller au pairen din har like mange timer i banken som, med barna som det du har. Ja, ja. Det synes jeg på en måte er sånn, jeg sliter litt med spesielt noen bæresforeldre, men mest Oslo-Vest-foreldre som kjører au pairer. Ja, og men, jeg er ikke noe tilhenger av det, bare så det jeg har sagt, men det er jo, men for det jeg nemlig har sett, hvis du tar den der at sånn, det er ofte jeg har opplevd da, i alle mine år i utlandet, tenker jeg sånn, fy faen, jeg har vært så mye rundt, og jeg har blitt så kynisk og avstumpet, liksom. Kommer alle seg, hvis du er liksom, jeg har opplevd mange av de samme utlandske damer og sånn da, det de liker. Du er så snill og grei og norsk, liksom. Det var sånn... Føler du sånn, liksom? Sånn som en nisse, liksom? Nei, ja, på en måte, men også litt fint, for det jeg har sett nå med, for eksempel med... Ja. Men de greiene her nå er jo at, jeg tror at vi nordmenn da, hvis du er sånn rimelig god, trenger ikke være noe... Du vet, som far, det handler ikke om å være ekssepsjonell, men det handler om å være til stede og gjøre en ordentlig jobb, liksom. Mm. Og det er det veldig mange der nede som ikke gjør, da. Så ja, min erfaring er at sånn... Det får du veldig ros for i Frankrike, faktisk. Yes. Fader, du har jammet meg god far. Jeg er ikke noe spesielt god far, bare i Norge helt average. I Frankrike så har det jammet meg. Liksom. Det å være average i Norge, det er høyt. Men det minner meg liksom, sånn der, vold mot barn og sånt, og sånn, alt fra myk, skal vi si, myk oppdragelsesvold til grov oppdragelsesvold, til altså, på en måte, hvor mye tid man bruker med barna sine og oppdragelser eller en pakka der. Hva er, jeg mistenker jo at jeg er ganske sikker på at det jeg gjør nå, også på at det er veldig i tida nå, er veldig representativt for historisk sett. Da. På at hvordan vi har oppdratt barn, og hvordan menneskeheten har overlevd. Jeg kan ikke se for meg, altså, jeg tipper det å avstraffe barna sine er jo
veldig normalt, og det vi driver med nå veldig unormalt, sånn i et veldig stort perspektiv da. Ja, men det kan du si om mye av hele velferdsstaten vår kanskje historisk sett veldig unormal, da, uten at jeg vil fjerne den sånn uten videre av den grunnen. Sånn, det vant til at var du på bunnen av samfunnet, da hadde du ikke noe gøy inntil Vesteuropa eller Vesten i 1950 kanskje. Og det må vi bare si at det et sivilisatorisk framskritt. Jeg mener jo i det store og hele at det det. Men det klart at man kan da vel vite om at det et sivilisatorisk framskritt, og det det. Så kan vi begynne å påpeke litt artige, paradoksale ting ved det. For det jo der. Ja, det blir jo noen rare effekter ut av det sosialt sett, og sikkert med barna også. Men de opplever det som det at de, skal vi si, jeg kjenner som kommer fra Pakistan, Iran, som jeg snakket litt med, sånn at det veldig man på oppdragelsesiden der mye mer hardhent, og sånn på en måte, sånn i mitt bakhode, mye strengere med barn, sånn som jeg skulle ønske på en måte, liksom, hvis jeg ser for meg at en sønn som ikke oppførte seg, så har tatt av mye hardere enn døtteren mine på en måte. Vært det mye harde foreldre, og, liksom, og kunne sikkert fysisk avstraffa dem på en, skal vi si, klypete, hardhent måte, uten slag. Og ja, det en veldig fortsatt normalisert greie blant, ja, altså her i Norge også, blant spesielt pakistanske familier og sånt også, som av de jeg snakket med, som det en helt, helt vanlig greie, og det bare sånn du regner med, og det sånn det. Ja, det den ene siden av det fysiske og sånn, men en annen ting jo det der med at det jeg tror liksom det mest typisk nordiske, da, som ikke finnes i noen andre land, selv i samfunnet der de ikke vil drive noen form for, vil være veldig forferdet over påstanden om at de driver fysisk avstraffelse, men det jo tanken om at du motsier ikke foreldrene dine, liksom. Du sitter og du hører, de har rett, liksom, og du har bare å avfinne deg med det. Og det har ikke vi oppdratt med som nordmenn. Og det jo, det sitter jo dypt i meg at sånn det, at vi har selvfølgelig rett til å opponere mot dem og holde på sånn. Der tror jeg det en forskjell.